Hei, jeg har lyst til å fortelle opplevelse jeg har hatt, med, som er en veldig spesiell opplevelse, som jeg kaller, jeg har hatt noen sånne opplevelser, jeg kaller det for smil fra Gud, fordi sannsynligheten for at det skal skje er veldig, veldig liten. Hvis noen er flink til sannsynlighetsregning, så kan de finne ut at det er veldig, veldig liten sjans for at det skal skje. Og her er en av opplevelsene jeg hadde. Jeg hadde lært meg en sang som heter Dance with the Long the Summer Night med Dance with a Stranger. Og jeg synes det er en veldig fin sang. Og så på gitar så jeg lærte meg den. Og så satt jeg på datan og så jobbet, så skulle jeg ta en pause, så gikk jeg på soverommet, nei, på stua for å spille den Long the Summer Night på gitar. Og kona mi var på å slappe av på soverommet og hørte på radioen. Og så spilte den Long December Night ferdig. Akkurat når jeg er ferdig å spille den Long December Night på gitaren, så sa de på radioen. Ja, så sier vi takk til Dance with Stranger. Sa det på radioen når jeg var ferdig med å spille den sangen. Så det var, takk Gud, det var veldig spesielt, synes jeg.